Da første man ute fra det som det siste bordet. Offisielt så sier det at det finalebord nå. Jeg vil fortsatt si at dette var veldig bra innsats på finalebordet. Jo, takk for det. Det greit med en 7. plass. Selvfølgelig vil man komme høyere, men det, ja, har short mye av dagen og spiller ganske bra, synes jeg. Så da får han ikke gjort så mye mer. Og etter at du satt deg på det siste bordet her, hvordan vil du oppsummere spillet? Altså, følte du at du til slutt utur som den som ryker først, eller ble det litt bestemt av chipmengden etter hvert der? Ja, det ble jo litt sånn bestemt av kortet selvfølgelig, og hvor mye man har i stacken sin. Jeg var short hele veien, så jeg måtte ta noen sjanser, og fikk et fint dobbelt ut av S på SP der, og når han åpner for knappen da, så var det greit å gå over. Få kast noen ganger, og han kåla der, og det helt greit. Gratulerer med glimrende innsats. Takk skal du ha.